Da er vi ute i garasjen, skal fikse litt skader på frontfangeren fra Lillesand, runde 2. For å fikse med glassfiberen og plaste litt. Se hvordan det ser ut at det begynner å tørke her. Få slipe over litt, og så strømmer vi med han runde til. Det er ikke hver dag en hjelp med dette her. Jeg tar også å fikse festet til vingen. Det sprengte gjenga faktisk oppi glassfiberen, eller oppi karbon. Så jeg skal ta oss og få borret opp og så sette i sånne niter. Hei! Snart klar for siste runde i NDC. Det er vel 2,5 uker igjen. Da får vi til Sokndal. Det blir knall. Ny bane, a la Rudskogen. Så det har jeg aldri vært her før. Det blir drittbra. Vi gleder oss! Nå vet du, skal vi pimpe opp litt. Vi skal jo kjøre mørket på siste runden. Steikje rått! Så det skal vi ha under RX-runden nå. Jeg tror det kan bli artig dette her. Da er dekkomlegging før siste runde i NDC. Siste finish, klargjøring. Få på litt fresh gummi, blir det knall. Blir retning av stag til bakstillingen. Den som fikser en av knust felgen under på Lillesand. Da må jeg se meg fornøyd med. Så har man seg litt på håret og skjønner jeg! Så nå er det på å sjekke hjulstillingen. Her på, ja, sjekke spissingen bak, camberen, se det likt på begge siden, og totalen er innenfor det vi skal ha. Så da har vi jo til platene her da. Målet på centimeter bak her og foran. Så er det ca. 190 nesten. Ja, cirka 6 mm spising inn nå. Jeg hadde over en centimeter, så jeg har tatt av litt. For å få den litt mindre aggressiv. Da blir det prosjekt sideruta. Jeg skal sette på blanke ruta. Siden vi skal kjøre på kvelden nå, så har jeg litt verre mørke ruta. Jeg sliter litt med å se ut. I hvert fall hvis det blir regn. Så nå har jeg vært i delebilen og rotet ut. Slapp av å rive av sotfilm. I hvert fall latter det lett å ta ut rutene på RX-7. Der ser jeg det jævlig artig å skru på vannebil. Men jeg synes selv noe drygt å skru på bruksbil. Ferdig! Frontfangerne kommer på igjen. Lappa sammen, plasta og flikkmalet litt. Så nå er det så god som ny. Det er strømlemantisk stemning inni, ja. Prøver å få smurt inn ruta med litt antifog her. Kanskje jeg blir litt mindre dog på innsida når det regner nå. Så visker han klart å sitte og ta unna, og det dogga, og jeg så ikke en drit. Jeg så nesten ikke hva jeg skulle kjøre igjen. To-tre runder med det, så jeg er sikker på at det blir bra. Da, vi blir ferdig pakket, klar for tur. Det har vært selvfølgelig regn igjen da, det er et typisk sted når vi skal pakke. Fuel, børnslokker. Felger, dekk, jekk. Så har vi reservedele og verktøy. Ja, laste den opp til maks, pluss hengeren, det er 2 tonn hengervekt. Hengeren blir jo 2 tonn med bil og ekstra dekk oppå. Nå skal vi på løp! Det var 15 timer ish. Hallo en. Vi kommer litt denne zigzag-veien her. Se fremover, Kim. Ja, ikke ned i bakken. Smalt. Ja. Ja.
Da har vi endelig kommet fram. 15-16 timer. Vi har bare lastet av. Ja. Hva skal det? Da er vi klar. Vi skal Pro 2 trene en tre kvarter, og så er det vår tur til å trene. Føremøtet er akkurat ferdig. Vi har lagt på regndekk, for det regner ut. Vi skal teste. Da er det første treninga på vått. Ny bane. Kvalrunden over. Jeg vet ikke helt hvordan plass jeg kommer på enda, for det er en del som skal kjøre etter meg. Men det var, ja, det var vel som jeg sa. Jeg sa vel mellom 65 og 70. Det var 67,5. Så det var ikke akkurat bra. Sånn er det. Jeg tok det litt roligere, og det ble litt for rolig. Jeg har kjørt ferdig topp 32. Chase-rundet mitt var dårlig. Og lead-rundet. Så oversatt seg. Gikk på en hard snur. Prøvde å holde igjen og ikke gi gass. Og liksom bare, ja. Han får feste. Og så gikk jeg på gass. Litt for mye. Og så spannet den rundt. Rekker ut, takket. Kjedelig, men sånn er greia med.